Tratar om kommande då får aldrig. Prøver og ja. Det bra. Det tidlig på morgenen når dere har gøtta på veldig bra. Så det bra. Blitt litt bedre, kanskje, forhåpentligvis. Det målet i alle fall. Ja. Good. Hvis dere har noen spørsmål eller noe som helst så må dere bare spørre. Og så ses vi på trening i løpet av neste dag.